Du jo YouTuber og Twitter-legen, og så du aktiv på sosiale medier, du har familie, venner, du overlege, du har tatt PhD, du har vært på NRK-showet Hva feiler det deg? Bare kom igjen, la det komme. Hei alle sammen, mitt navn Arham, og jeg medisinstudent på 3. året ved Universitetet i Oslo. Velkommen til første episoden av denne video-podcast-series. I dag har jeg med meg Twitter-legen og forfatteren, eller det kanskje best å si YouTube-legen og forfatteren, Dr. Wasim Zahid. Velkommen, doktor. Tusen takk. Så hyggelig at du ønsker meg velkommen inn i mitt eget kontor. Det bare en glede for meg. Ja, men, tusen takk for at du kommer. Jeg har sett frem til besøk fra deg, og jeg må jo først og fremst gratulere deg med en fantastisk YouTube-kanal. Jeg subscriber selvfølgelig, og følger med på det innholdet du lager. Jeg synes det en kjempeviktig jobb du gjør, så fortsett med det. Kjempebra. Tusen hjertelig takk. Skal bare mangle. I dagens episode skal vi ta opp en del viktige problemstillinger som kan grupperes inn i 2 overordnede kategorier. Det første vi skal snakke om studentproblemer, alt fra time management til prokrastinering og lesetips og metoder. Og det andre vi skal snakke om som profesjonelle spørsmål rundt kardiologi, PhD og generelt hvordan det å være lege eller overlege på Drammen sykehus. Okay. Og siden jeg setter stor pris på tiden til mine seere, så finner dere timestamps til videoen et eller annet sted her, slik at dere kan bare skippe frem til akkurat det dere interessert i å vite. Wasim, nå det veldig mange som lurer. Du jo YouTuber og Twitter-legen, og så du aktiv på sosiale medier, du har familie, venner, du overlege, du har tatt PhD, du har vært på NRK-showet Hva feiler det deg? Bare kom igjen, la det komme. Hvordan får du tid til alt dette her? Hvordan får jeg tid til det? Ja, det det mange som spør meg. Det nok litt forskjellige grunner. Det klart jeg har jo en kone og jeg har en familie, så det krever litt tid også. Men jeg heldig som har en kone som på en måte støtter meg veldig mye, og avlaster meg mye med andre ting, slik at jeg får brukt mer tid på disse tingene her. Men så det også det at når du driver med noe du interessert i, noe du har lidenskap for, så finner du tid og krefter, ikke sant? Det ville vært noe helt annet hvis jeg for eksempel måtte, jeg vet ikke hva, gjøre en eller annen kjedelig jobb, så hadde jeg sikkert ikke klart å gjøre så mye. Men når du brenner for noe, jeg liker å være på sosiale medier, jeg liker å formidle, jeg synes det gøy å være med på TV-sendinger, så da får du litt mer energi, og du klarer å gjøre mer også. Og så må du ha en viss arbeidskapasitet da. Men det liksom medisinstudent, du vet jo, vi jo trent i å jobbe mye fra studiene av, og så fortsetter bare gjennom arbeidsliv også. Så jeg tror nok litt arbeidskapasitet, litt gode venner, og litt flaks, og litt interesse, så går det. Men var du alltid sånn, helt fra studentlivet? Så klart, jeg måtte jo, som mange andre, jobbe hardt for å komme inn på medisinstudiet. Så jeg var jo vant til å jobbe hardt og mye, ikke sant? Tok opp fag, samtidig som jeg hadde andre eksamener. Så har jeg i lang tid vært vant til å gjøre mye. Men hvis du snakker om dette her med å være i media og være eksponert og snakke på YouTube, NRK og disse tingene her, så det nok litt, hva skal jeg si, uvanlig at det ble denne retningen her på min del, fordi jeg var egentlig en veldig introvert, genert person som helst ikke ville ta ord i forsamlinger da jeg var liten. Hver gang jeg rakk opp hånda for å si et eller annet i klassen, så kjente jeg på at hjertet mitt begynte å dunke med en gang. Og sånn det fortsatt noen ganger, det helt rart. Men etter hvert så har jeg på en måte blitt trent i det, og nå går det mye bedre. Nå går det mye bedre, ingen tvil om det. Men har du da noen tips rundt time management for studenter som meg, som har nå en YouTube-kanal ved siden av, og så aktiv med trening, og så det medisinstudie, jobb og så videre? Ja, altså, det klart, du må prioritere. Og hvis du har lyst til å bruke mer tid på en ting, så må du prioritere noe annet ned. Og sånn det jo i livet alltid, ikke sant? Du kan ikke gjøre alt samtidig. Hvis du medisinstudent eller student generelt, så har du jo mye å gjøre. Og mange har jo en jobb ved siden også for å ha litt ekstra inntekt. Og hvis du da skal drive med YouTube i tillegg, vel,
så går det kanskje utover noe annet da. Kanskje blir du litt mindre sosial med venner, kanskje blir det litt mindre trening. Det ikke bra det heller, men det snakk om prioriteringer for oss alle. Og så det også sånn at vi har faktisk bedre tid enn vi tror, altså. Og det kan jeg også innrømme. Jeg har en sånn forferdelig ting på iPhonen min, og det nemlig at den forteller meg hver dag hvor lang tid jeg har brukt på mobilen. Og det en del timer hver eneste dag. Og jeg bare tenker, herregud, 3 timer, 4 timer, 5 timer hver eneste dag i perioder. Og så tenker jeg bare, Wasim, hvis du for eksempel hadde lest en bok da, ikke sant? Bare lest 2 timer i stedet for å drepe mobilen, så hadde jeg lest flere bøker i måneden. Så jeg tror, hvis man tenker litt, så går det an å finne tid her og der. Og så det da det med prokrastinering, som et stort problem for mange studenter, meg inkludert. Hvordan takler du det nå? Eller hvordan takler du det på studietiden? Og så hvordan det nå? Ja, prokrastinering, det nok en ting jeg veldig flink i. Fordi jeg jo... Ser ikke sånn ut. Jo, men du skulle bare visst hvor mange ting jeg skyver helt til slutt. Og det jeg tror sånn, det noe veldig mange mennesker gjør. Og det fordi det med prokrastinering, det en sånn deilig følelse, ikke sant? Fordi det ikke det samme som å ikke gjøre. Du forteller deg selv at nei, jeg ikke en sånn lat person som ikke gjør ting. Jeg gjør ting. Jeg bare venter litt med det. Jeg utsetter det litt, og det så deilig. For det første så slipper du å gjøre det nå, og for det andre så slipper du å få dårlig samvittighet, ikke sant? Fordi du tenker at jo, jeg skal jo gjøre det. Men det blir jo ofte til at ting hoper seg opp, og så møter du frister og deadlines, og så klarer du ikke å holde de, og det skaper bare mye stress for deg selv. Så jeg tror en viktig ting når det gjelder prokrastinering, det du må bestemme deg for, du må rett og slett bestemme deg for at nå må jeg gjøre dette her. Jeg må bare komme i gang, bare starte. Det ikke sikkert jeg blir ferdig, men jeg må komme i gang. Jeg tror mye av problemet at vi kommer ikke i gang. Akkurat. Fordi har du først kommet i gang, så hva det de sier at en god start halve jobben, ikke sant? Så jeg tror mye handler om å bare komme i gang med et prosjekt. Og så kan det hende at du må legge det fra deg midtveis, men da har du allerede gjort en del, i motsetning til om du ikke starter det hele tatt. Og så det også, det slik at mange redde for at det de lager, for eksempel en YouTube-video eller et eller annet produkt, at de redde for at det blir ikke bra nok. De redde for at de skal mislykkes, og da lar de være å gjøre det i det hele tatt. Fordi de vil gjerne at det de lager skal være perfekt. Og i jakten på perfeksjon, så gjør de ingenting. Så jeg en person som har troen på at gjort bedre enn perfekt. Å gjøre en jobb som kanskje bare 90% så bra som du hadde ønsket, det bedre enn at du stadig utsetter i påvente av at det skal bli helt perfekt. Så bare kom i gang, gjør noe, og det som så bra med bare komme i gang og bare prøve å gjøre en ting ferdig, om det blir bra eller ikke, det først da du får muligheten til å vurdere om det ble bra eller ikke, og eventuelt forbedre og etter hvert forfølge den perfeksjonen da. Så jeg tror det veldig viktig at man kommer i gang. Det på en måte mitt råd. Absolutt, det veldig, veldig bra tips, Wasim. En ting som har hjulpet meg også massevis, det den såkalte The 2-minute rule. Ok, hva det for? Og det basically at hver gang du i ferd med å utsette noe, så skal du bare stoppe der og tenke om den tingen kommer til å ta mer eller mindre enn 2 minutter. Svaret mindre enn 2 minutter, så må du bare gjøre det der og da. That's it. Aha. Fordi samme momentum kan du da ta med deg videre, og sånne små ting bygger seg opp over tid. Og det det hele konseptet atomiske habits handler om. Atomiske habits? Ja, det en bok som heter Atomic Habits av James Clear. Anbefales på det sterkeste. Absolutt. Så det noe som har hjulpet meg veldig mye. Ok, men så når du står overfor et valg, ikke sant? For eksempel, skal jeg vaske rommet eller ikke? Og så tenker du, jeg tar det mer enn 2 minutter, og hvis du tenker at det tar mindre enn 2 minutter, så bare setter du i gang. Og det kjempebra idé. Det der skal jeg prøve på, fordi jeg tror at en del ganger så tenker du at ja, det tar mindre enn 2 minutter, og så setter du i gang, og så tar det kanskje litt mer enn 2 minutter, men du får gjort det likevel. Nettopp, for det ditt momentum, ikke sant? Ja. Da bare fortsetter du videre. Ja, genialt. Det bra. Takk for tipset. Bare hyggelig. Det neste jeg lurer på,
er det med lesing og lesemetoder og tips og triks når det gjelder lesing. Jeg skal snart lage videoer om sånne der evidensbaserte lesemetoder, som jeg selv ikke visste om engang. Og med en gang jeg begynte å bruke disse teknikkene, så bare skjøt eksamensprestasjonen min i været. Oi. Men hvordan er det du leste da du var student? Da jeg var student, så må jeg bare være ærlig og innrømme at jeg var nok ikke en veldig sånn pliktoppfyllende og flink student. Jeg var også den gang interessert i mye annet, men jeg leste, og jeg gjorde jo bra på eksamener og sånt. Men jeg var liksom involvert i studentpolitikk, i organisasjonsliv og andre ting. Men det som er helt klart min erfaring gjennom 6 år på medisinstudiet, er at er det et studium hvor du ikke kan satse på skippertak, så er det medisinstudiet. Hvis du leser, ikke sant? Hvis du leser jevnt, altså pensum i medisin er jo svært, du setter i bøkene innenfor cellebiologi og sånt, det er jo svære bøker, så kommer gjennom de i løpet av bare noen få måneder, så er du nødt til å bare jobbe jevnt, lese litt hver dag egentlig. Og det beste rådet som selvfølgelig alle gir, det er jo alltid forbered deg til forelesningene ved å lese om det temaet før du går på forelesningen. Da får du et helt annet utbytte av forelesningen, du får en helt annen forståelse av temaet enn om du går uforberedt og leser i etterkant. Det kan du også gjøre, det funker det også, men det er mye, mye bedre å lese i forkant, og det krever en del disiplin, og jeg skal ikke si at jeg var den flinkeste til å gjøre det. Ofte så var det sånn at jeg leste i etterkant, som veldig mange andre gjorde, men de gangene jeg klarte å presse meg selv til å lese i forkant av forelesningen, så lærte jeg mye mer på selve forelesningen. Så les jevnt og forbered dere i forkant av både forelesninger og gruppeundervisning. Det skal jeg absolutt ta med meg videre. Så er det spørsmål om hva er det som er en dårlig leseteknikk. Parameteren for meg er ikke hvor bra man klarer å gjøre det på eksamen, men hvor mye sitter du med etter eksamen, altså i etterkant. Hvor mye husker du i din langtidshukommelse? Det er det som gjør en metode bra eller dårlig. Så hvis du vil følge med på det, gjerne abonner. Det kommer masse nyttig informasjon om akkurat det. Og det skriver jeg under på. Abonner på kanalen her. Dere kommer til å få masse gode tips videre. Jeg har sett på noen få av videoene dine og lært masse allerede. Så kom igjen, abonner på han der. Han må vi få til å vokse. Tusen takk, Basim. Tusen hjertelig takk. Bare for å avslutte denne delen her da. Kort sagt, hvordan lykkes man med studiet? Jeg tror vi har vært inne på det allerede. For det første må du være interessert. Jeg håper du valgte å studere medisin, eller det du studerer, fordi du var interessert i det. Og hvis du har interessen, så er det mye lettere å motivere seg selv til å lese mye og lese jevnt. Og så er det, ikke sant? Det er å lese jevnt og ikke satse på skippertak mot slutten, for det blir rett og slett for mye og for vanskelig. Og så en ting til som jeg vil nevne, det er å bruke medstudentene dine, eller ikke bruke dem, men samarbeid. Les sammen, kom sammen og diskuter oppgaver sammen. Få noe fra dem, gi noe til dem av kunnskap, og bygg hverandre opp sammen. Så det er en kjempefordel.